Borg Havn ivaretar havnevirksomheten til Fredrikstad Sarpsborg kommune. Vi har en terminal her på Øra og en terminal i Sarpsborg på Elvim. Borg Havn har ca. 60 000 kvadratmeter under tak. Av disse 60 000 kvadratmeterne så er det da levert 6 dukhaller fra OB Vik de siste årene fra 2012. Og dukhaller for oss er en veldig god løsning i forhold til arealbruk og at de er raske å oppføre. Vi har valgt OB Vik. De 6 siste dukhallene som er levert er fra OB Vik, og det er som følge av at de har vunnet en åpen konkurranse om leveransen. I den åpne konkurransen så legger vi alltid vekt på pris, selvfølgelig. Men i tillegg så legger vi vekt på referanser til leverandøren, og vi legger vekt på leveringstid og kvalitet på varen som skal leveres. Hallene tilpasses etter kundens ønske. Vi har en leietaker i utgangspunktet når vi oppfører en dukhall, som har et ønske om et visst areal og et visst ønske om utforming på dører, lyssetting, vifter, porter, veldig viktige porter, og høyden på åpne rommet inni dukhallene. Vi har også valgt å plassere dukhallen slik at vi får en liten skråbakke uti fra veggene. Så når taket slipper all snø og det kommer rasende ned, så blir det plassert i en skrån her sånn. Og når det tiner igjen, så vil det bli transportert ut mot overvannssystemet vårt. Gjør vi ikke det, så vil snøen ligge og presse mot duken, og det er uheldig når den fryser igjen. Det vi ser her er lager nummer 11. Det er kjøpt i 2012. Og det er et duklager som er tilrettelagt for bulklagring av trepellets. Og det viktigste i sånn et bygg som det er lik temperatur på innertak og yttertak, for da kondenserer ikke bygget. Derfor er ventilasjon eller uttørking veldig viktig av bygget. Samarbeid med OB Vik har vært veldig godt fra tilbudsfasen og inn i kontraktsfasen. Når vi har gjennomført kontrakt og vi har bestemt oss for hvordan dukhallen vår skal se ut, så har vi alltid kommet fram til en god løsning som er klarert med våre leietagere igjen. Avslutningsvis så har vi nå fått levert fra OB Vik 3 dukhaller for funksjon på prosjektlast hos Nexans i Kortbølgen. De dukhallene er helt spesielt designet for Nexans. Og der har vi igjen hatt med leietageren vår sammen med entreprenør og funnet den beste løsningen.